Hallo, hallo. Velkommen til Brettspill med Terningkast. Ja, du har sikkert vært der før. Du tar frem en rød eske, og på eska så er det en sort katt som står og leker med en brikke. Og på en annen brikke så sitter det en mus, som nervøst sitter en mus da, og ser på katten. Og du kjenner kanskje igjen spillet ut fra den beskrivelsen. Ja, det skal jeg se. Er selvfølgelig Glory to Rome. Nei, det var kanskje ikke det. Det var kanskje Ludo. Ja, det var en venn av meg som hadde gått inn på en bokhandel for å plukke opp en kopi av Ludo. Han gikk bort til kassa og betalte. Han ønsket ikke at det skulle pakkes inn forresten. Så før han kom ut til butikken, så river han av plastikken da, av eska og hiver plastikken i søpla. Og etterpå så åpner han eska og heller ut innholdet opp i søpla sammen med plastikken. Og så går han ut av butikken med eska, en tom eske da, under armen og smiler fornøyd. Kan man forestille meg det uttrykket og sjokk og ja, vantroen som speditøren hadde på uttrykket sitt der. Altså, han skulle rett og slett ha eska si til å ha Glory to Rome oppi. For det er hans Glory to Rome-kopi kom i sånn der stygg sånn, plastikk-etui som bare ble ødelagt. Så han hadde en god nytte av da, å ha med Ludo-eska for å oppvare det spillet her. Så det setter jeg jo stor pris på selv også. Så det var kanskje samme gang at jeg også har Ludo samme bås da, som han. Jeg fikk oppfrisket bekjennskapet med Ludo over nyttår, for min mor spilte da dette spillet her med mine små, og de var tre spillere, og det tok ganske lang tid, ja. Jeg har ikke lyst til å hakke ned på Ludo i seg selv. Altså, Ludo har en fin pedagogisk verdi. Du lærer deg å vente på tur, du lærer deg å se på en terning og skjønne at antall prikker, korresponderer med hvor langt du kan flytte, og at du kan faktisk flytte felt og sånt, og det er regler som er forholdet til for å ha et spill. Så det har en fin verdi i seg selv, men når du som voksen setter ned og spiller Ludo med et barn, så sitter du allerede og vet utfallet her. Så du triller terning, flytter, og du ser avstanden automatisk, hvor langt etter brikken, hvor mange du må ha for å komme vinne, og hva du ikke må ha for å bli slått ut og sånt videre. Og det en gang du blir tatt og ser ut noen andre, og så sitter du og triller en seks for å komme ut igjen av det der fengselet ditt. Og det er en sånn evighetssirkel som du bare ikke klarer å... Jeg klarer for ikke å kose meg med det. Det går ikke. Så når Ludo først er lært av barn, så kan de enkelt sette seg ned og spille med andre barn. Og det er kjempeflott. Fint med det. Men det er ikke det jeg skal snakke om nå. Jeg skal snakke om å spille spill sammen med barna. For de voksne også. Så... spill for de voksne sammen med de minste. Men ok, ta stigespillet da. Når du som voksen sitter der og ser på, så ja, jeg skal finne et bilde her nå. Her, da har vi mitt stigespill som vi vant da, i barnehagen. Det er Bjørnis, det er yngste gutt, elsker det spillet her. Det er gøy å gå på disse rutene og klatre opp stigen og dette ned stigen og ja, ikke snakke om, men ja. Du sitter der og ser på for eksempel 74, klarer jeg å peke på det? Nei, akkurat ikke, men der. Så du vet liksom, hvis du lander der og går helt ned dit, så du vet at det kommer til å skje. I tillegg så har du også to felter som er der og der, som også er sånn veldig inntil hverandre, og du må smyge deg forbi for ikke dette ned igjen. Og hvis du dette ned, så er sjansen du må forbi igjen. Ja, jeg får vondt inni meg å spille, men yngste gutten min elsker å spille her. Han spiller igjen alene, bare triller terningen og flytter brikken sin og koser seg, og jeg spiller igjen med han også, det går fint. Kanskje tre også, men det går kjapt, det går veldig kjapt. Men fortvilelsen sitter der, og jeg kjenner tiden strekker til når vi detter ned denne lange stigen for tredje gang. Det har gått en evighet, så se på klokka, det har faktisk bare gått 8 minutter. Så ja, dette her blir forresten ikke en topp 10-liste, men det blir en liste over spill som skal være kjekt for barn å spille sammen med voksne, og som voksen også synes er kjekt å spille. Så jeg tenker at en alder på 4 år og opp, det er en sånn fin målgruppe her. Hvis du kommer til første klasse, så ja, du er sikkert innenfor der også, men det er på en måte den 4-7 da, 4-6, 4-7 år. Jeg tenker det er det beste her. Men det er selvfølgelig veldig stor forskjell på barn og voksne også, så derfor er det ikke noe topp 10. Det er bare en forslag til spill som jeg synes er gøy å spille med en barn. Så, hvis du har andre forslag enn det jeg har på lista mi, så gjerne kommenter det med, ja, under som en anbefaling til det.
For jeg har ikke spilt veldig mange spill med barn. Jo, men ikke spilt veldig mange forskjellige spill med barn. Så det finnes veldig mange spill der ute som jeg ikke har tenkt på for en gang. Så gjerne nevn det under, så har jeg lyst til å sjekke de ut. Men ja, det første da blir alarm. Det er, ja, det begynte på A, rett og slett. Så dette kommer fra en norsk designer, han er Jørgen Brunborg Næss, og det kan kjøpes nesten overalt hvor du tar tak i brettspill. Her så skal du samarbeide. Sånn, for eksempel, å nei, det har vært et bankran, så da må du sende politiet. Men opp, så han har krasjet et tre eller lyktestolpe på flukta, så her må du hjelpe både ambulanse og brannbil for å hjelpe til. Så det er bare én av mange sånn finurlige og litt morsomme situasjoner som ordnes til. Det er veldig fin grafikk i spillet for øvrig. Og spillerne må da tenke sammen og jobbe sammen og faktisk spørre hverandre om hjelp. Det er en regel. Du må spørre om å få kort en annen spillere, og de kan da velge å si nei. Så jeg jukser litt i spillet her da. Du skal egentlig ha kortene sånn skjult for hånd, og så skal du bare spørre om hjelp til de andre og håpe at de har den hjelpen, og at hvis de har den, så gi de den. Men vi spiller da med åpne kort, så vi kan alltid se hvilke kort som er på bordet. Så vi vinner nesten alltid av den grunn, men jeg liker da engasjementet i barna mine, og se at de koser seg, og de samarbeider, og de skjønner at nå er det min tur, nå skal jeg spørre om hjelp. Og av og til så kommer en sånn alarmkort, som du må ha en superørnen her, for å hjelpe til, eller må ikke, men de elsker da å sende en ørn for å stoppe den alarmen. Hvis du får for mange alarmer, så taper man spillet, for da har man ikke klart å optimalisere, ikke optimalisere, men du har ikke klart å fordele ressursene riktig. Så dette er et veldig kjekt spill. Flotte brikker også. Anbefales sterkt. Så er det da Rhino Hero. Dette er da Super Battle-versjonen som du ser bak meg. Her skal du da bygge opp et svært sånn det skyskraper, rett og slett. Sånn, skyskraper på den sida. Du finner også Rhino Hero vanlig, som ikke er sånn stor eske, men det funker også veldig greit. Men Super Battle er gøyere, rett og slett. Du får større bevilgninger, og du har flere helter, og du har apekatter som skal henges opp på disse bevilgningene. Og skal du trille en terning da, for å se om du må flytte helten din opp eller ned. Og hvis du da velter bygningen i løpet av den prosessen her, så taper du. Så det er bare én taper. Men det er gøy, og det er spennende, og det ser det tårnet bare vingle, for det er bare papp som står, sånne små, litt tjukke pappkort, eller tjukke kort heter det, som bare stables opp på hverandre. Og det her er faktisk veldig gøy med bare voksne også. Og der får du veldig høyt tårn etter hvert, og du ser bare det begynner å dingle skikkelig. Og ja, det er gøy uansett om du har med barn eller ikke, så er Rhino Hero et kjekt spill. Det er søt grafikk også. Så det er litt som Jenga, men mye mer skjørt og mer tøysete. På en god måte da. Skal vi se. Da ble det sånn. Så ja, den er litt gøy. Men da er det det som ofte kommer når barna mine sier jeg vil spille dragespillet. Ja, jeg har jo to spill som handler om drager. Eller tre spill faktisk som handler om drager. Det med eggene. Ja, da utelukker vi det i hvert fall det ene som handler om å redde prinsessa i tårnet. Hva med de røde og grønne dragene da? Ja, fremdeles har vi to spill igjen. Hva med brikker der vi snur opp og så ser om eggene er tomme eller ikke? Ja, begge spill har det også da. Ok, så det er helt forskjellige spill. Men det er at begge spillene er gode da. Så det jeg snakker om da, det kan begynne med der, begynne med Little Dragons, sånn. Det er litt som dyrelotto. Finn to like, så får du poeng. Men i dyrelotto så kan det fort bli at du snur opp to brikker, det var feil, snur tilbake igjen. Neste mann, snur to brikker, det var feil, snur tilbake igjen. Og så holder du på sånn. Og så glemmer du den ene som var, og så går det liksom, ja, nå har vi snudd og snudd og snudd, vi har holdt på i 10 minutter, vi har enda ikke funnet to like. Men Little Dragons her har løst det. De har faktisk flere av samme kopi. Altså, la oss si at det er en drage da, si det er blå her. Den har du 9 brikker av. Så du finnes 9 kopier av den brikken, så det øker sjansen formidabelt om å finne to like. Og du kan selvfølgelig finne to blå drager flere ganger. Du kan til og med finne tre på en gang hvis du tør presse lykken din. Men når du flipper opp kort egg, og du får et tomt egg, da må du snu alt tilbake igjen når du mister turen din. Men du kan da få opp for eksempel to blå, så kan du sjanse da få et tredje blå, og hvis du finner tredje blå, så beholder du tredje. Finner du et annet drage, så beholder du to blå likevel. Men det tomme egget, det slår deg ut. Så det er litt sånn push your luck. I tillegg, i slutten av spillet,
så får du et bonuspoeng for å ha flest av en fagedrage. Så noen drager finnes det bare 3 av, og noen finnes det 9 av. Og så har du noe de som er midt imellom der. Så kjempekjekt spill. Dyrlotto er jo egentlig kjekt, men den der evige jag etter å finne de to like, den kan bli litt master. Men her så er det bare gøy, og det er kjapt å spille i, og det er lett å ta om igjen, og jeg koser meg også. Det er selvfølgelig litt mer taktikk med voksne hjerner, du begynner å se litt, men bare prøv å få det gøy. Prøv å få så mange som mulig, og ta alltid sjanser som voksen, så finner fort ut at du vinner kanskje ikke så ofte som du skulle tro allikevel. Det andre dragespillet, det er jo Dragomino. Det er jo som King Domino, egentlig. Samme designer og samme forlag, men nå er det drager. Her skal du sette dominobrikker inn til hverandre, hvor terrenget passer, og så får du et sånn egg som korresponderer med terrenget. Da. Så grønt egg får grønt terreng. Du snur egget, og hvis egget er tomt, så er du startspiller neste runde. Er det ikke tomt, så er det et poeng. Grattis! Så her er det da forskjell med hvor mange tomme egg per farge som finnes da. Så de røde eggene, da er det færreste tomme egg, mens de grønne eggene, som det fleste av, er det flere tomme egg. Så det øker sjansen da for å ikke få poeng. Så det er gjerne noe du som voksen legger merke til, men barna de synes det bare er gøy å samle på. Og de røde og de grønne og så jævlig videre. Men det er gøy. Jeg synes det er et kjekt spill, og det er gøy å se hvordan de klarer å tenke, og om de klarer å tenke fremover, eller ja, hvis du legger den inn til sånn, så får du plass til 2 egg, liksom, for da treffer du 2 terreng som matcher, for eksempel. Så det er en Dragomino, og også en fin anbefaling. Eller så er det Spinderella. Så det med dragspill er kanskje litt avansert. Det er ikke noen terninger engang, så da kan du ta det med roen av, for Spinderella, det holder i hånda. Her er det hele 3 terninger. Så 3 skumle, men nesten snille da. Er du klar på hva du ser her? Den ene heter Peter, den andre heter Parker. Den tredje husker jeg ikke helt. Men du er laget av disse maurene her, som skal da komme deg fra den ene siden av kartet til den andre siden av kartet. For å komme dit så må du trille terninger og flytte så mange steg som terningen sier. Ja, det er trill og flytt, men det er litt mer her også. Den tredje terningen, den indikerer da om du kan flytte en edderkopp eller en maur, og du må være din egen maur. Hvis du flytter en edderkopp, så har du sånne magneter på toppen av brettet, som da flytter edderkoppen fysisk. Og edderkoppen som dingler under deg har også magnet, og hvis den får fatt i en maur som er metallisk, så vil den henge fast, og du har fanget mauren. Den går tilbake til start, og du får kanskje til og med lov til å flytte en av dine egne maur som bonus, fordi du fanget en fiende maur. I tillegg så har du en sånn trestubbe som du flytter på, og den kan du legge opp på andre maur for å dekke til, og du kan til og med stå opp på trestubben for å få fortgang, hvis du er heldig da, men du er også mer sårbar for å bli fanget av edderkoppen. Så det er et kjempeflott spill, du bruker esker som en del av brettet, og du bygger opp esker med sånn plastikstammer, og så henger det ned edderkopper som du styrer rundt fra toppen. Det er et kjempeflott produksjonsspill, og det er et trill-og-flytt-spill som er gøy å spille. Så det anbefales også. Så alt det her er jo anbefalinger selvfølgelig, det hvis ikke jeg hadde ikke nevnt det. Men vi skal holde oss til terninger litt til. Dette er kanskje et av de mindre taktiske spillene jeg kan tenke meg, men jeg tar det med, for du har litt følelse av spenning og følelse av kontroll. Det er Vampire Party. Her styrer du et par vampyrbarn som ønsker seg blodappelsin midt på skumringen. Og kokken her i bakgrunnen, skal jeg se, den der fingeren min, ja. Kokken der, hun liker ikke at noen går inn i matboden og forsyner seg uten lov, og særlig ikke når hun skal egentlig sove. Så du må da trille terning og se om du kan flytte deg, og så flytter du rundt på kartet. Du kan ta snarveien gjennom kjøkkenet hvis du tør, eller du kan gå lange veien rundt hagen. Problemet er at hvis noen triller denne tresleiva på terningen, så må du spinne kokken som en sånn spinner som peker rundt på brettet, og den peker da på en retning. Hvis en av dine vampyrbarn er på det feltet som hun peker på, så tar hun det. Og da må du forvandle om til en flaggermus veldig fort. Og du ser flaggermus her klarer ikke å bære den store appelsinen der, så du mister den, og så må du fly tilbake til soverommet for å bli forvandlet tilbake til barn igjen. Eller vampyrbarn, eller hva det heter for noe. Så har du en sånn, han i bakgrunnen ser du, han er i svart der, han heter Victor. Han hjelper, han synes han er litt mer på de skøystrekene, han kan godt hjelpe til med å, ja, hvis du møter han ute i hagen, så kan han hjelpe deg å gå deg ned, og så gjør det om til vampyrbarn igjen. Så kan du gå tilbake og gjøre et ugang på nytt igjen. Så det er et kjekt spill. Det er veldig tilfeldig, og jeg vil ikke spille det med mye mer enn 3 spillere, egentlig, for det tar veldig lang tid, og det er veldig mye tilfeldig mellom hver spiller, men
Jeg kan strekke til fire, men spillet støtter til seks, og det ville jeg ikke gjort. Det tar bare for lang tid, og det alt for mye tilfeldig, men dette også et spill som barn kan spille alene, men med voksne så kan du komme med litt sånn rådetips på hva som lurt og sånt. Så ja, uansett, det er et bra spill, mye bedre enn Stigespillet og Ludo, så da måtte det være på lista. Så hvis du har lyst på samme kompleksitet som Stigespillet og Ludo, så er Vampire Party en anbefaling. Men ja, vi skal ta vekk terningen da, og beholde terningen. Hæ? Jo, hvis vi tar vekk terningen, så bytter du med noe annet. Så det er Quacks & Co. Quellingburg Dash. Det er et spill som er en barevariant av Quacks of Quellingburg. Nå skal du ikke selge falske trylledrikker til folk. Nå skal du bare rett og slett være første mann fra start til store gryter i slutten av løpet. Et sånt stort reis, det her da. Så jeg mente det med å bytte ut terningen. I stedet for å trille en terning, så trekker du fra en brikke fra en pose, og de lar deg flytte noen felt nærmere mål. I tillegg så har brikken en farge. Noen brikker lar deg gjøre spesielle handlinger, som hjelper deg enda mer. Så noen brikker er også bare for å stå i ro og dagdrømme litt. Så alle har disse stå i ro og dagdrømme litt. Og hvis du får nok av de, så kan du kjøpe nye brikker, og legge de i posen din, sammen med resten. Og så spiller du som før. Så du trekker på posen, og håper at du får det du vil ha. Så det er liksom til terning. Du kan trille en 6'er hele tiden, du kan trille en 1'er hele tiden, eller 0'er også i tilfelle her. Men du får følelsen av at du har litt kontroll. Og så er det litt gøy også å bestemme hva som skal opp i posen der, for hvis du trekker den du har håp på, så er det ekstra gøy. Jeg sliter veldig med å vinne spillet her, faktisk. De små barna mine er bare så mye med flaks. Jeg mener, dyktige på å trekke, men jeg nyter den prosessen med å trekke posen, se hva jeg får, og så prøve å optimalisere det jeg legger opp i posen da, og gjøre det bedre. Men det er flaks. Det går på tilfelligheter hele tiden, men du føler i hvert fall at du har gjort riktig valg med det du legger opp i posen. Så dette er et veldig bra spill for barn, det heter så. Og voksne har det også kjekt å være sammen med det. Og det er faktisk litt sånn avanserte regler også. Du må faktisk se på brikken og se på sånn referanse. Hva gjør den brikken her, hvis ikke du husker det? Så det er et ekte terningsspill uten terninger. Ja. Det er jo terning her også da, men de brukes bare av og til. Så ja, nå må vi ha litt fokus igjen på den terningen her. Så da kan vi gå over til Catan Junior. Det er jo et spill som mange kjenner til. Jævla Catan. Eller Settlers of Catan. Det er å samle ressurser, bytte ressurser med andre spillere, bygge veier, bygge landsbyer og bygge byer. Og så blir du først til 10 poeng. Det var 12 poeng, kanskje. Men ja, Catan er jo veldig kjent for å handle med andre spillere. Det er liksom en del av kjernen til Catan, det er denne her forhandlingen. Så ja, det kunne jo vært interessant å se for barn å få til det samme her. Men jeg synes de har løst det her med å bare kutte ut handel mellom spillere. I stedet for så har du en meny på siden da, som har en av hver ressurs, i begynnelsen i hvert fall, så kan du bytte ut en vare med en annen vare. Eller du kan alltid bytte to like som du har, med en valgfri, når som helst. Eller på din tur selvfølgelig. Så det som gjør Catan Junior så greit, det er at den brikken du får med, det viser en sånn liste med kostnader da. Sier du at du bygger et skip, så ser du bildet av en sau og et tømmer. Da trenger du det for å bygge skip. Skal du bygge en piratbukt, så må du ha en sau, en ananas, et sverd og tømmer. Hvis du, eller var det tømmer, ja, men det står på lista, barna ser på lista, de skjønner hva de trenger, og de forstår, aha, jeg kan bytte denne med denne, jeg trenger ananas, der er det ananas på menyen, jeg trenger ikke sverd. Da kan jeg ta ananasen og legge sverdet tilbake, og så får de det til. Det er kjempegøy. Så du kan også kjøpe en sånn pappegøyebonus, som gir deg en tilfeldig belønning, men ja, det er litt sånn flaks det da. Men dette fungerer helt kanon. Ja, kanon med pirat, det høres jo bra ut, ikke sant? Men ja, Catan Junior, det er en topp anbefaling også, og jeg koser meg også å spille det. Jeg ser liksom læreprosessen komme i gang, og etter hvert når automatikken går inn, så er det bare, det er fryd å se hvordan det fungerer. Men ja, da skal jeg over til noe litt mer kreativt, men her er det også en terning involvert. Det er Make a Snake. Her skal du rett og slett lage en slange. Spillet kommer med sånne filtduker i forskjellige former, og så skal du trille en terning. Den bestemmer hvilken farge du kan trekke på, og den fargen består av en bunke med slangeformer som ligger rundt på foran på menyen da.
i en tilfeldig rekkefølge. Så noen slanger svinger veldig, noen svinger skrått, noen svinger ikke i det hele tatt, noen bare rett frem. Det er sånne slangedeler da, som skal lime sammen, eller ikke lime, men koble sammen da. Sånn filt slangebiter. Så koble sammen utifra faget. Målet med spillet da, det er jo å få den slangetuppen. Du begynner med hodet, og så kobler du på deler på den. Og så er målet når spillet er ferdig, det er at når du kobler på slangetuppen, eller enden til slangetuppen, halespissen, så skal den være så nærme tunga som mulig. Du ser det på bildet så vidt her. Ja, han prøver å spise sin egen tunge. Den som kommer nærmest sin egen hale, vinner. Og det er ikke så lett som du skal tro. For du vet ikke presis når spillet slutter. Det er litt avhengig av hvilke bunker som trekkes, og hvilke bunker som trekkes for, bestemmer seg av terning. Og så må du også se at, av og til er det din tur, og så kan du velge mellom den ene og den andre, og begge kanskje like fæle, men du må velge. Og da kanskje ikke blir det helt som du hadde håpet. Det finnes også samarbeidsmodus her, hvor du skal bygge på samme slange for å samle på frukt som ligger rundt, eller snop er det vel. Så det er flere moduser, men den spiller mest, det er hvor du skal gjøre den her og spise din egen hale, eller smake på din egen hale. Jeg vet ikke helt hva tematikken er der, men det er jo kjent det at en slange spiser din egen hale i hvert fall. Men Mega Snake, det er jo en veldig fin anbefaling, veldig kreativt og veldig koselig, og du kan sette klistermerker på som følger med i spillet, bare for å gjøre din slange litt kul. Så ja, det er altså veldig kjekt. Og så skal jeg komme med en litt eldre anbefaling her. Det er nemlig spillet Virvar. Det her fikk jeg igjen prøvd hos mine foreldre, for det har ligget der i mange, mange år. Har du hukommelse som en elefant? Svaret er nei. Det har ikke jeg. Men, det viser at han minste mannen min her, han har tydeligvis det. Han husker veldig godt hva som er under disse brikkene. Men konseptet her, det er at du har 12 forskjellige brikker. Du ser liksom frosk og delfin og tretall og jordbær og appelsin og sånt nå. De er veldig konkrete farger da. Så tretall er rødt og jordbær er rød og marihøn er rød. Så det er et dyr da, og et frukt og et tall. Og disse tre kategoriene har da tre forskjellige ting i seg, og alle er samme farge. Har en av hver farge, mener jeg. Så i frukt så har du tre forskjellige farger, og med delfinen så har du tre forskjellige farger, og så videre. Men ja, konseptet her, det er at du skal trille en terning, flytte brikken din, og den sier da, nå skal du finne en blå ting. Ok, da skal du finne en blå ting. Da løfter du opp en sånn deksel da, som skjuler disse brikkene, og så ser du under, var den tingen blå? Hvis den var blå, så får du et poeng. Eller det vil si, du mister ikke et liv, for her handler det om å beholde liv. Men ja, andre ganger så sier de at ja, nå skal du bytte på boks nummer B og boks C, ikke C, men på andre siden F kanskje. Så bytter du de, og så må du, oi, nå må du huske her, nå har de byttet plass på. Og senere så får du beskjed at ja, nå skal du finne to ting som matcher fargen på din spillebrikke. Sier gul da. Ok, da må du finne to gule ting. Så du løfter opp en ting og sier, å, den var gul, så bra. Og så løfter du den andre og sier at nei, den var ikke gul, da mister du et liv. Ja, så enkelt er det. Så det er hukommelsesspill. Men ja, det var anbefalinger til spill som voksne kan spille sammen med barn. Og denne virvar er faktisk ganske vanskelig for voksne også, hvis ikke du følger skikkelig godt med. For det er veldig fort for voksne å begynne å drifte litt i tanker og sånt, og tenke litt på andre ting, mens man spiller. Og så, oi, ja, jeg snakker plutselig med mor her, og så, det er min tur, ja. Jeg har den appelsinen, hvor var den hen? Så viser det at de har nettopp vist appelsinen for 2 sekunder siden, men du følte ikke helt med. Ja, det er et veldig kjekt spill det. Så ja, det var mine anbefalinger. Hvis du da har andre anbefalinger, så gjerne skriv det ned under kommentaren her. Hvis du er uenig med meg, så gjerne skriv det også. Eller hvis du er enig, så gjerne kommenter. Altså bare kom med anbefalinger for hva du kan tenke. Det kan være gøy spill å spille sammen med barna. Og da tenker jeg for de små. Men hvis du har forslag til eldre barn også, da, sånn si 8+, så gjerne kommer det også, og jeg kommer sikkert med en ny liste senere, for litt større barn. Da vet jeg i hvert fall at min Christian har lyst til å sikkert delta på den, han har mye akkurat sagt. Han har veldig stor kjærlighet for spill han også, særlig hvis de inneholder ordet Star Wars, så er han med. Men ja, tusen takk for at du så på denne episoden, jeg håper igjen å se deg neste gang, så inntil videre, så ha det godt, og spill med familien, og kos deg. Vi snakkes.